Så vi skal ta en liten prat om den tomme mengde, som er stikk motsatte av universalmengden. Fordi der universalmengden er mengden av alle elementer, så er den tomme mengde, det er den mengden som ikke inneholder noen elementer. Så hvis vi for eksempel har A inne her, så kan det være litt greit å tenke på hvor er det egentlig den tomme mengde passer inn hvis vi har en mengde med ingen elementer i det hele tatt. Og svaret på det er rett og slett at den tomme mengde, det er faktisk en delmengde i alle andre mengder. Så den tomme mengde, det er en delmengde i alle andre mengder. Så i tilfellet her så er det en delmengde av A, og A er jo igjen en delmengde av universalmengden. Og det vil jo igjen si at den tomme mengde er jo da også en delmengde av universalmengden. På listeform så har vi en tendens til å droppe og skrive den tomme mengde. Fordi for eksempel hvis vi har at A er mengden som inneholder elementene 1, 2 og 3, så dropper vi å skrive at den tomme mengde er inneholdt her. Men det er faktisk helt riktig å skrive det også. Det er bare litt sånn. Det er implisitt vedlagt i alle mengder. Det er jo på samme måte som hvis vi sier at vi kan si at 1 pluss 0. Her skriver vi jo pluss 0, og vi vet jo at pluss 0, det er jo ikke noe vits å skrive det, fordi alle tall er jo lik seg selv pluss 0. Så det her skriver vi bare som 1, på samme måte som vi dropper å skrive den tomme mengden når vi skal skrive mengder på listeform. Det bare er med, selv om vi ikke skriver det. Akkurat samme som at du skriver 1 uten pluss 0 her. Og på samme måte som universalmengden, så har jo den tomme mengden også en del sånn algebraiske, litt sånn algebraiske småsnader. For eksempel, hvis vi tar A i union, sorry, i snitt med den tomme mengde, så hva er det da A har i snitt med tomme mengde? Hvilke elementer har de felles? Vel, begge inneholder den tomme mengde, men den tomme mengde, den inneholder jo ikke noen andre elementer, så snittet mellom dem blir da kun den tomme mengde. Og hvis vi skal ta union mellom de her to, da er vi ute etter alle elementer i A og alle elementer i den tomme mengde. Men igjen, siden den tomme mengde ikke har noen elementer, så er det kun A vi får her. Og du kan jo sjekke forholdet mellom de her regnereglene mot de samme regnereglene for den universalmengden som vi snakket om i forrige video. Og så kan du jo se om du ser noen sånne logiske sammenhenger der. Men den tomme mengde, det er en ganske grei sak. Det er rett og slett bare en mengde som ikke inneholder noen elementer, og som igjen er en delmengde i alle andre mengder. Så det her var forhåpentligvis ikke en forhold.